Alle har drømmer. I drømmer om å representere Norge i EM neste år. En drøm som er mulig fordi tilfeldigvis er født og oppvokst i et land som Norge, med mange muligheter. Men andre er ikke like heldige. Noen drømmer bare om å overleve. 140 000 mennesker døde av meslinger i 2018. 140 000 dødsfall som kunne vært unngått hvis mange nok fikk vaksine. I samarbeid med Leger uten grenser har Tights.no derfor startet en kampanje. Hele 50 barn får livreddende vaksine mot meslinger for hver solgte Tights. Målet er å tilby 100 000 barn vaksine. Flagget er der for å minne oss på hvor heldige vi er i Norge, og at vi sammen kan utgjøre en forskjell. At vi sammen kan gi 100 000 barn sjansen til å oppnå sine drømmer. Bestill flaggtightsen på tights.no i dag.